I år har vi alle vært mer alene. Og for de som ligger på sykehus, er det ekstra tøft. Til jul henges det opp tusenvis av stjerner på sykehus, gitt av folk fra hele landet. En gave til kreftforskning gjør at flere kan komme hjem til jul. Gi en gave på stjerneaksjonen.no, så henger vi opp en stjerne fra deg også.